disse karene som skal til fjells etter fantene. De måtte være døde hvis de ikke kommer seg veien for dem. All den larm er ferdig at gjør meg gal i hovedet. Mørteberg, se, da ligger du ikke der! Der er de fortredelige mennesker også hos dem. Måns? Bare han ikke får det innfallet å komme hit. Det er ingenting i verden der er meg så motbydelig som hans tåpelige kjærlighet. Det er det styggelige mennesket. Men Marie da, han er jo ditt kjødige, søskende barn. Ja, og mitt også. Like meget. Åh, Ragnhild, du skulle se min Wilhelm. Åh, Wilhelm, vil til din vennlinde. Hvis smerte venter øde på deg, hvis smerte venter øde på deg. Så lang som alle tiden rinner, så jeg får brus med henne.
taget deg for så at vi er slekten. Ja, Gud, gi det for oss begge to. Min aller deiligste kusine og utkårede brud. Efter tingenes nu for tiden værende beskaffenhet, kommer jeg til deg for å gjøre min avskedsbesøkelse. Ja, visitt, vil jeg nok si. Og be det så vakkert om, for ser du, omstendighetene fordrer min nærværelse. Og da... Hva er det for en komedie, min herr fetter, og ikke utkårende brudgom oppfører i dag? Ingen komedie, du sier det. Jeg er rettens betjent og velrenovert underlensmann. Og ingen kan vite hva jeg kunne råke ut for. Det vil si, tingene kunne ta en slik vending at jeg ble overlensmann med. Men for tiden og pro tempora er jeg kommet hit for å ta en hjertebrekkende avsked med min deiligste engel. Krigsbasuneren lyder. I kraft av min stilling er jeg utsett til å være anføret for den armé som ifølge lovens sjette bokstav, 9. kapittel, 12. artikkel, skal eftersette, ja. Fange, ja. Pågripe, ja. Og fengslig anholde de stimenn som har søkt tilflukt i våre skoger og setermarker. Ja. Ser du nu hva jeg for slags mann? Derfor er jeg kommet hit for å utbe min skjønne festmøs hvite hånd til avsked. Du gjorde bedre i at du skyndte deg at komme av sted i stedet for at stå her og holde narraktige taler. Men Marie, da du vet hva slags forhold det mellom oss to. At jeg søskende børn. Jo, det vet jeg. Men herre underlensmann vet også at det hverken eller noensinne blir noget annet forhold mellom oss. Ja, din far har nå en gang lovet meg at jeg skal få både ombud, gården og deg på kjøpet, og dermed så blir det. Nei, på kjøpet? Jo, det en galant elsker. Kom nu med sukkerneven. La meg ikke dra i krigen uten jeg i alle fall å få et øyekraft som kan styrke mitt mot. Å, din vei, din armé venter. Et kyss på hånden. Plag meg nu ikke. Til avsked. Ja. Hvis det var for bestandig. Ja, hvem kan vite? Kanskje er det et par desperate knekter? Kanskje faller jeg på ærens mark? Så får du reise deg opp igjen. Ja, men hvis jeg nu blir drept og ligger der, død som en sil. Så får prest og klokke fortjeneste. Vil du ikke heller ta avsked med meg? Jeg også din søskende barn. Min søskenbarn, ja, men hun min kusine. Ja, men det jo det samme. Langt ifra. Jo. Langt ifra! Kusiner konsenerte folk! Bondepiker i det høyeste søskenbarn! Farvel da, dypsidede kusine og festmø. Farvel, og tenk på meg. Gå nu din vei opp ut for den store heltedåd. Har du med deg nisler da, så du ikke sulter ihjel i skogen? Ja da, Ola Sørbråten har en hel skreppe full av både mat og brennevin. Åh, det er så kjærlig. Jaha, godt folk! Får dere nå en drag til før dere drar av sted? Dere kan trenge litt courage. Ragnhild kommer brennevin. Nymans. I dag skal du gjøre ditt mesterstykke. Hvis du lykkes i dette, så kan du være desto mer sikker på at jeg vil overlate mitt hjemlede til deg. Åja, det ikke så lett å lure jeg. Jeg lar meg ikke skremme om de så var rømte fra 10 slaverier. Og dyktige folk har jeg. Men hva sier du, Jon? Du har jo før vært i krigen. Ja, etter jo, jeg var med krigen med Marstrand og et tattif etter jeg var i barnemann til meg. Ja, så på et lykkelig utfall. Skott! Og så mens, ja, det. Nå skal vi skille som uvenner. Ja, gjør det bare ikke så kostbar hit med neven nu. Du meg en gode. Thank you.
om vi en gang kan bli fri for disse farlige personer som volder som egen skrekk I hele egnen. Ja, jeg vet ikke nettopp det. Mons skal nu bli lensmann her, og jeg vil avstå mitt embete. Men hva kommer alt dette meg til? Hva? Hva det angår deg? Jo før han blir lensmann, jo før blir du lensmannsmadam. Ja, slik går det. Hadde jeg hatt en sønn, så skulle han ha blitt lensmann, men når jeg nå ikke har det, så får min brorsønn bli det, og så blir du, madam. Forstår du meg? Slik arves embedet I rett linje, sammen med åndsgården Søndre Østmå. Kjære fader, de vet hvor umulig det meg at føye meg I denne plan. Prat, du ser jo selv at det ikke kan være annerledes. Embedet må på jeg, forstår du meg? Det gjør du når Måns får det. Ja, men! Ja, men da kommer den ut av min linje! Dessuten så vil jo Måns, når han får deg, forene Østmo, Søndre og Nordre. Han vil bli nesten dobbelt så rik som deg. Og så med endet at til han kan slå Sparta til hele bygden. Kanskje kommer han til og med på Stortinget? Ha! Ha! Jeg har lenge selv ønsket meg det. Men det har aldri blitt flaske seg. Å, død og pølse alle de deilige forslag jeg hadde. Men hvis han kommer inn, så kan de kanskje komme frem likevel. Jo, jo, det gjelder å sno seg, herre venn. For meg må Hans gjerne sitte på Stortinget hele sin levetid. Men min mann blir han ikke! Din mann blir han ikke! Aha! Du skulle fanden ikke fått lov til å reise inn til byen, til din moster. Det der du har fått disse store nykker. Jo, visst. Jomfruen har bymanerer. Vi og våre ikke lenger gode nok for henne. Hun har forgapt seg der inne I en laps som ikke noe, og som ikke har noe. Jeg husker godt den fine brevlakken jeg fikk fatt I straks etter at du var kommet hjem. Til Jomfru Maria Østmo Franco. Ja, jo, jo. Fra den evige tro Wilhelm. Ja, den brevvekslingen fikk jeg da saktens fortørret. Du skulle bare visst hvor mange brev der kommer siden. La du bare den evige tro Wilhelm komme her og melde seg. Jeg skal mitt sant betale ham både Franco og Banco. Det kan du være viss på. Kjente vi ham, sa jeg viss på. De vil jeg elske ham. Åh, jeg ikke den anaktige forelsket pikebarn som forgater meg den første og beste røde og hvite spretten jeg ser. Forstår du meg? Wilhelm en god og edel. Danne, du blir oppmatt! Ja, ja, av denne innbilske bytypen. Her ute på landet, du kan ikke mer enn en gammel flodhest. Kan han gjøre deg til lensmannsmannen? Det skjedde jeg kommer til å være! Aha! Så du vil være frue, kan jeg tro. Aha! Så derfor Måns for simpel for deg. Du mener vel kanskje at en lensmann et nummer niks? Aha! Du tilgitt, stakkars Gås. Du har din oppdragelse fra byen. Du vet ikke hvordan det her på landet. Men bare du får Måns, så kan du leve I herlighet og glede. Spill! Den første mann I bygden en lensmann sikker lik. Han nyter all verd, og alle bukker sin. For han mor helst, han treder frem. Han kan jo stevne pantene. Jo, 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 man må I verden frem seg små. Når mange bokler nede vet det tørre brød at få. Og I sitt ansikts varme sved og arv og sorgfullt da sitter lensmann glad og mett hans ro søt hans arv lett jo jo, jo jo man må I verden frem seg sno jeg vet det vil min lykke men jeg vet også det aktelse for hjertets rest og at de det minste ikke vil tvinge meg til en forbindelse der vil gjøre meg en Jeg har sagt til deg at du har
din frie vilje, og at jeg på ingen som helst måte noen gang vil tvinge deg til noe. Men fan, den hakker meg, om ikke du skal være Madame Monsersmo! Du svor jeg. Forstår du meg? Nei, kom! Om jeg så skulle være nødt til å forlate mitt hjem og søke mitt brød i den vide verden. Wilhelm. Wilhelm. Kom, kjære! Kom, kjære! Gibt's Gesundheit?
Prøs! Prosit! Takk. Det var en infernalsk vandring. Hansen, du har jo flasken. Gi meg noe til at styrke seg på. Endelig har det da overstått. Jeg tenkte jo ble det forhekset og fordømte til evig at vandre om blant disse forbistrede fjellet. Forbistrede fjellet? Åh, min venn! Det rett en gullgrube. Se her! Her i min kasse har jeg alt samlet over 20 forskjellige arteplanter. Og se bare på denne saksifaga, du, hvilket deilig eksemplar! Jeg vil ønske både du og din saksifaga satt på Blåksfjell. Ja, selv vil jeg gi alle alveplanter i verden bort for et eneste stykke biffsteg, sulten som en ulv. Ja, hva sier du, Albert? Hvilke herlige prospekter! Se dette! Den stolte klippet til høyre, og den mektige foss! Som med sitt grittvite skum danner en herlig kontrast til de sorte kjempeblokker som omgiver den dunkelgrønne fyrreskov i forgrunn og det stolte snefjell høyt i bakgrunn. Se dette! Det klare fjellvann hvor ine underlige kjempeformer speiler seg. Og her seter ytene på den grønne kraftbevokste flate. Det er en herlig egn. I er begge like gale. Hvor den ene kan ligge og rote efter all slags ukrutt, og den annen maler alle hånden, klipper, fosser og graver på kropp av pis, og sulte de gjerne ihjel. Du er vred i kveld, Finnberg. Volder han ingen smukke seterpiker har han støtt på? Stene har jeg støtt på mer enn jeg skjøtter om. Jeg har jo med flit søkt sånne steder hvor ikke et fornuftig menneske setter sin fot. Naturen er meget god, ja, herlig. Men mennesket er det chef d'oeuvre og det interessanteste den kan oppvise. Og især de smukke fjellpiker. Også de. Det finere kjønn har jo en magnetisk kraft over det mannlige hjertet. Og hvilke skapninger er ikke disse fjellpiger? Nei, det var klart! Slik da er eldre sitt!
du då? Hva er det du gjør? Jeg ser på de vakre jentene. Ikke var det vi ikke tok arbeid. Men, hva heter du da? Ågot. Ågot! Et søtt navn! Alle de som bærer det er gjerne deilige piger. Men det knytter deg av tiste! Jeg skal gå etter liten mjølk! Mjølk? Hvilken pige! Her vil vi hvile du! Det er for tidlig, vi har ikke langt til bygden! Om jeg slår meg ihjel, så får jeg meg til å flytte en fot herifra. Ja, jeg har føyd meg efter gear og fløyd som en narr. Berg opp og berg ned. Du kan i også føye efter meg. Du er gal. Men vel, han. La så være. Her er mjølke. Takk, deilig og godt. Drikk oss til. Nå smaker det meg dobbelt så godt, da jeg drikker av det sted du har berørt. Punch! Ja! Hva har jeg? Hva? Varmt vatten! Jeg der i den freste! Jeg er i Elysium! Melken, pigen, og nu åpen i kjøpet utsikten til Pursh. Det måtte jo være et glippehjerte hårdere enn fjellet som ikke ble rørt derved. Nå koker vannet! Skjønt! Herlig! Nu, Hansen, få rett dit. Ja, kan du skaffe oss en skål? Ja, vil du være med ikke i stugus, så skal du vel berå meg da? Nei, Hansen, la meg ordne dette. Ja, vet du hvor det plesier? Nu, Albeck, i morgen kommer vi jo til din onkel, hvor jeg lengst etter igjen en gang har kommet i en ordentlig seng. Jeg tror jeg skal sove i 3 dager. Nei, du skal fandes heller, mener du vi så lang tid kan være foruten ditt barnlige selskap. Det blir varmt. Men, nu litt mat, ellers kreperer vel Finnberg for oss. Det blir nok Liriam, nu skal du se, da har den smukke og godt øyne han suger næring av. Hvorledes er det ellers med våre proviant? Således at vi godt kan trenge til at komme blant folk for å rekruttere det. Her på denne sten vil vi holde vårt taffel. Her har vi spekepølse. Mer fortærer vi ikke for det første. Nå er den ferdig, men hent den selv. Jeg har alle tatt med stille. Hvem mener du? Plukk! Slapp det, sier jeg! Et kyss. Et eneste lille kyss. Punsjen vinker så vennlig og innbydende, men enda mer dine purpurlever, du himmelske fjellnymfe. Ikke gi det, og ikke skal du tå det, for en dise. Grusomme tigerhjerte. Et kyss må jeg ha, enten du vil eller ikke. Var det ikke der, sa de, ovikt ung? Den toske! Kom nå, la henne være. Dine bestrevelser er så omsorgstarme, Finnberg. Kom nu, sett deg med oss, ta deg et glass og spis og drikk. Hvor herlig smaker den duftende drikk her i naturens store, herlige hall mellom disse urgamle klipper. Hvilken natur! Fast og sterk og stolt. Ja, som våre gamle fedre som vandrede mellom disse kjempemasser. De har sett dem i deres stolte ferd. Hvorledes de gikk, sjekke i striden som til lek. Og hvorledes de drakk? Ja, det var Karle som kunne stikke sitt horn ut til munnen. Deres skål! Ja. Deres skål! Hurra! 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 Og godt. Sagde der kunst er en kort fjæringvei ned til bygden, og at der bor en lensmann som skal have en smukk datter. Det skal du smukt la være, høystærede. Det er min kjæreste. Din kjæreste? Ja, det var jo sånn. Det var jo lensmann Østmo, hun sagde. Er vi alt så nær? Hadde jeg visst det, jeg hadde da givet meg til tål sær. Min Marie, så skal jeg da se deg igjen. Så skal jeg igjen høre lyden av denne kjære stemme der så titt. Når det flyr i mitt hjerte, så skal jeg igjen lese kjærlighet i ditt hulde skjønne øye, mens ditt trofaste hjerte banker rundt. Så
så skal jeg se dine lite hender og små puselanker, et cetera, et cetera. Det kan jo gjelde en lektig utenatt. Prøv du ikke deg som en nær, men slutt deg til oss og drikk din pige skål et glass punch før den blir kold. Så kom og klink og drikk kjærlighetens skål, mens tanken flyver hen til din pige. Hvis du elsker, så vil du svige. Min broder, her breddet fullt nå. Et glasset høyt som hennes navn, den bulde venn i skål. Vi gjennyte skal den fra Kristus fall, i denne helige. Høyt seg virvler mot sky. Se av naturen så tyst at om oss litt må tige, mens i den herlige hallen list vi sjunger til din pris, Marie. Se av naturen så tyst at om oss litt må tige, mens i den herlige hallen list vi sjunger til din pris. Den fulde, den livsalige pike, hun så god, så skjønn tige. Hun så tro i sinn og i ferd. Ta glasset av, hev det høyt, den fulde møg i skålen vi. Gjenlyde skal den fra klippens fam. En festlig skål for deg, Marie. Ta glasset av. Ser henne igjen. Men hvorledes tenker du at vi kan opptaget av den gamle lensmannen? Vel, ikke på det beste. Han har fått en idé at gifte henne med sin brodersønn, en monsieur Mons Østmo, som skal være en utståelig knekt. Og som jomfruen ikke kan like. Nu vel, denne her Mons skal vel si at spille med. Det vil give artige løyer. Mitt håp ligger i dette punkt til min onkel, som skal ha en smule innflytelse på lensmannen. Riktig nok har jeg ikke sett ham siden jeg var et lite barn, men efter hans brev at dømme må det være en mann man kan tale et fornuft på jorden med. Det var han et! De vil drikke hans skål! Han leve! Han leve! Hurra! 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 Det skjedde. Bitter du! Det ser ut til å være noen desperate karer. Hvem vet hvor mange de alt har slått ihjel? Nu, frem! Ta det! Du får gå foran, Mons. Skal du gjøre en slags øvrighetsperson? Nei, takk! Jeg vil gå bakerst og se til at alt går ordentlig for seg. Så, gå frem, du, Jon. Ja, kom igjen, Jon. Nei, faen, ta den som skal gå foran. Og dit til dette har du sånne ting å gjøre. Og dukker innom kinstøvla alle sammen. Nå vil jeg proponere en skål. Kreat Mons Østmo. Nå nevnte de mitt navn! Kanskje de har fått testen av oss? Kreat Mons Østmo! Er dere klar, Kara? Latt oss springe på dem, alle som en mann! Men se oss er i rasende, men se oss der i
staden för han ju ingen våpen. Nu kommer jag med ut igen. Nu slaveriet står ju öppen. Vakt! Ta den fatt och för den bänk. Men här då han min tappre vän. Men här då han min tappre vän. En rövertrotter och sangriper så när betäckte bygden här. Ha, ha, gott folk i här. I kriper vill alla sträck med smukt gevär. För ska du sälja gräsbiter nu för en skrämsel där du står. Jag håper att de väl vill vita vår vitt mot rättens folk igår. Vår vitt mot rättens folk igår. Avsteg med den. Deres navn Måns Østmo.
en herlig stas, jeg forutser, en herlig stas, jeg forutser. Når de skal oss til at forhøre, når de skal oss til at forhøre, Oh,
Gud. Han har vist seg som en mann. Skal vi bare se på hva skal vi skjønne? Som en general, som en generalmajor. Ja, virkelig som en komplett ledsmann. Ja, men har de fått fatt på dem? Visst pokker har de fått fatt på dem. Tre svære, fæle fatter har de grepet i fjellet. Sikkert farlige tyder. Nå gjelder det bare å passe godt på dem, så de ikke løper sin vei igjen. Jeg skal få dem spent fast i veggen. Nå skal jeg skjentre en pakk. Men det jo ingen av våre som har kommet til skade. Ikke en kjeft. De ga seg godvillig bare de hørte Måns nevne sitt navn. Slik skrekk står det av. Det tror jeg nok slik en helst. Jeg setter straks en ekspress. Med anmeldelse om det forefallende til skoleutskriveren. Det er godt han bor så nær, han kommer straks. Så inkvisitene kan bli forhørt øyeblikkelig. Ja, bittertød, det sant. Nei, du må skynde deg og lage en god frokost i stand til skoleutskriveren. Og en bittertød. Ja, straks. Nei, hopp, bittertød. Og et glass Madeira. Forstår du meg? En glass Madeira, hopp. Ja, men hold da, din gås, jeg har ikke snakket ferdig. Frokosten skal være så delikat som mulig. Forstår du vel? For man vet jo aldri hva det kan tjene til. Ja, jo. Man må jo sno seg gjennom verden. Det skal ikke jeg lage for Måns? Måns spiser med solenskriveren og meg. Måns er dagens helt. Og jeg er sikker på at solenskriveren vil drikke hans skål i et glass Madeira. Der kommer noen borte i veien. Marie, kom ut og vær til stede med dette høytidelige inntog. Kjære fader, jeg må ha en tilsyn i kjøkkenet. Dessuten er jeg så bange for disse arrestanter at jeg ikke tør se på det. Snikk, snakk. La meg ikke se på kjøkkenet. Det er blant i nok. Du må være vittne til din brudgoms triumf. Min sønn, jeg fornøyd med deg. Kom, min datter, og ta disse ugudelige karrene i øyesyn. Det sikkert farlige personer. Jeg tør ikke se på dem. Se kun på oss, skjønne jomfru. Vi ingen menneskeheter. Ja, fanten, tror dere. Åh, Gud, det jo han. For Guds skyld, hva kan det betyde? Quid fecimus, metone pretimore moriato. Sannan posidere mentum in sanno corpore mihi vilitur. Jam corabimus ut timorem vincat. Utinam. Hør hvilket kråkevåg de taler seg imellom. Nå planer de visst et fantestykke. Vi får passe godt på dem. Hva kan det betyde? Mitt blod isner av skrekk. Ha! Det skulle fanden være bange. Jeg ikke det minste redd for dem. Se bare her. Hurra! Nu har de oss det her, lensmann. Hva vil de nu gjøre med oss? Kuttegjer i arrest for det første. Se på det, Marie. Det ser ut til å være durkdrevne kanaljer. Jeg synes de ser meget pyntelig og pen ut. Jeg hadde aldri trodd at det kunne være så fin fanter til i verden. Nå skulle ikke hunden på hårene. Klederne har kjeltringene sikkert stjålet. Hva er det dette for en fyke de har med, da? Ja, det var å kjenne vi fant dem. Vi tok henne ned for at hun kunne bli forhørt sammen med de andre. Og kjære lesmenn, jeg har aldri sett disse karen før i år. Det kan ikke være så vennlig ikke hjelpe noe. Stakkes pike, hun må være meget forskrekket. Å, hvis hun er uskyldig, så behøver hun ikke være redd. Rettferdigheten per alt å rekommandere og prostitueres uskyldigheten. Men si meg nu, godt folk, fra hva slags fett som i rødt. Still opp for få gehør, så skal vi gjøre regnskap. Ja, det vil tidsnok skje. Solenskriveren vil snart nok arrivere. Å, bitter du! Solenskriveren! Marie, fort, fort! Gled ikke frokosten og Madeira, forstår du.
meg. Hva er det da? Ramle hjemme, Thomas. Så rapp, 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 rapp. Min Marie, hvor jeg er lykkelig at jeg ser deg. Madeira. Mine tenner løper i vann. Og så inn i arresten med deg. Skal jeg være med deg? Å, kjære vene, la meg slappe. Jeg skal ikke rymme. Nei, du kan bli litt på kjøkkenet. Du, vakt av sted, mener. Ja, det er en deilig pike. Det ser ikke ut som om det har noe med de andre at bestille, så ja. La oss gå inn i arrestværelsen og se til at alt er riktig sikkert anordnet. Om jeg bare et øyeblikk kunne få Marie i tale. Det er en deilig pike din, Marie Albeck. Hvilken vekst, hvilke øyne, hvilken stemme. Det gikk meg hjertet da hun skrev. Stakkels pike, hun ble forskrekket. Imidlertid fattet hun seg snart, og det gjør hennes forstand ære. Da er båsen ferdig. Kom nu, kom nu. Så ville de noe neppe sett meg. Det er sant. Hvordan da? Hun grep meg da jeg ville rømme. Ja, det gjorde jeg.
Er det sant? Alt for sant, herr Unnelensmann. Jeg tenkte jeg var frelst da jeg hadde sneket meg fra vakten og ville alt hage spranget. Da kom jomfrøen og anholdt meg, og jeg må nu finne meg i min skjebne. Jeg kom like på ham. I forskrekkelsen ropte jeg stå. Og i forskrekkelsen ble jeg stående. Ja, jeg anholdt ham, og han er nu min fange. For evig. Ja, det var jo fabelaktig flink gjort av min deilige kusine. Ja. Fant han hadde vært sin barn i løs som han hadde sluppet. Jomfruen vet også å sette et par øyne opp som kan få bløffe den kjekkeste. Det er meg umulig å komme av stedet så lenge hun ser således på meg. Ja, det var da fandens. Men av sted, lille kamerater! Farvel, jomfru. Såren skriver, kommer! Såren skriver! Min hatt! Min mormor pokker deg! Min herre hatt! Ja, takk! Jeg må ta imot hatt! Mats! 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 Velkommen til mitt ring igjen, herr Såren skriver. Vi tjener staten tjener den med glede. Jeg har vist meg fri hind og ferdig. Jeg har drepet dette pakk. Nu derfor skal vi ha en takk. Jeg har drepet dette pakk. Har jeg ikke følt sett det? Nei, søkt, min datter.
Jeg kan nu ha den ære å presentere din datter som forlovet. Som forlovet? Jeg har bestemt henne for min brors sønn. Jeg begynner nu å bli gammel, så har jeg tenkt å avstå både gården og embedet til ham. Jeg måtte bare, han og jeg vært så lykkelig å få den høye øvrighetssamtykke. Ja, jeg vet ikke om mine beskjedene personlige martitter og tangenter skulle gjøre meg udugelig og verdig, skulle kunne forskaffe meg. Jeg et meget udugelig og uverdig subjekt, men når sonskriveren med sin formåelse vil gå foran og legge mitt ord inn for antmann og prostituere og rekommendere meg, så lever jeg det håp at jeg kanskje en gang. Måns har nu så at Sigurd gjort sitt prøvestykke. Han har befritt bygden fra disse karre. Ja, det var meget flinkt gjort, og vil visst nok være av en god anbefaling. Men Måns noe, om ikke akkurat unge. La oss nu få retten satt. Jens! Kan jeg være inne, far? Ja, det beror på, herr Solenskriver. Og blive du, min pige. Og jeg? Ja, bli med hvem der har lyst. Jeg ser ingen grunn til å holde retten for lukkede døre. Vær så god, sett i en lens, man vil iføre protokollet. Ja, med fornøyelse. Ja. Måns, vær så god, tre deg frem. Fremse som første deponent, Måns Østmo. Kom, andre som han kom, for hvem han sinne når han innlevende rapport av dato blir opplest, punktum. Men kjære Måns, du har innlevert en for rapport pålydende. Ærbødigste rapport. Etter tillatt ordre begav jeg underlensmann Måns Østmo, stedets underlensmann i går litt saget av et borgerlig vakt og sted for å ettersøke og pågripe noen tante eller såkalt umoralske mennesker som skulle utstere om stedet og gjemme seg i fjellene, da slike ikke kan tåles av den høye øvrighet som ligger og røver samt med gårdhuverier i fjellet til skrekk og skade for budeiene og den menige mann. Etter å ha gjennomsøkt og inkriminert flere seterboliger og kløfter i fjellet, og det fantes ikke spor av noe mistenkelig, men budeiene sa at de hadde sett i forskjellige tider stygge fanter av en slavisk fysiologi og vanke omkring i fjellet. På grunn av dette begav vi oss til bemeldte sted ut i fjellet, inn i fjellet, ut i fjellet. Og da ble de tre stykker sett av oss sammen med en på seteret, værende pike eller kvinneperson, som tydelig kunne skjønnes å ha ondt i sinne, ettersom de skråte og skrek som gråbønner. Hvorpå vi ga oss derpå til dem, nemlig bemeldte vagabønner, og de ville gjøre motstand ettersom de synes å ha drukket død, som synes å være pørn som en tålelig tonitet. Liksom de alle synes å være velkledd, og da slikt strider høylytt mot den lydighet, men av rettens midler skyldig, så lavet vi oss til å knøfle dem over en stemmende med lovboken, og da ba de seg bovillig til fange, og hvorpå vi arresterte dem alle og brakte dem under bedekning. Til arresten like med den omvendte seterpikene med deg. Dette beretter ytmykst til verdenborne herr Solskriver, for at samme kan bli tatt under forhør og få sin fortjente lønn for sin ulovlige atferd etter loven. Herr Bødigste Måns Østmo. Ja. Vedkjenner du deg denne rapporten? I alle deler av punkter. Hvilket han vedkjente seg som riktig punkt. Ja, kom ut i arrestantningen. Arrestanter! Hva ditt navn? Ole. Hva heter din fader? Peter. Skriv inn Ole Pedersen. Hvor du født? I Norge. Den kar var i gang med ord. Ja. Hvilken del av Norge? En av fjellbygderne, eller Høylandet. Høylandet? Og deres faders navn var Peder? Ja. Der har vi fanget en gammel ræv. Si meg, er ikke du den ryktede Ole Persson Høyland? Sånn skal han vel også kalles. Ellers er det mitt alminnelige navn. Har ikke de vært i slaveri? Jo, på en viss måte har jeg vært der. Det var en fæl tid. De fordømte lov og anordninger. Dem kan du ikke like. Meget naturlig. Hør her, de må vel genere folk av din profesjon en smule.
Hvor har de gjort opp edelskinner, slapp? Rundt omkring, sist her i fjellene. Å, var en fordømt vandring, men mine kamerater har vi fått disse romantiske nykker i hovedet. Tre romantiske slaver! Det har jeg aldri hørt før. Hvor lenge har de gjort opp til dere her i fjellene? De har levd minutter, der slet seg hen som uger og uger, der fløy som sekunder. Så da ser de selv der jeg har tenkt på noen ordentlig tidsregning. Nå har jeg fått munnen på meg. Hør her! Jeg vet ikke hvilken gjendrevet spitsbønn du er, og hvor vanskelig det hittil har vært å holde på det. Ja, men fra den smått øst, nå kommer det bli så lett! Forstår du meg? Ja, jeg vet, jeg er en god vert. Men meg virker ikke så litt under bordet. Jeg har vært med før. Men vel an, la det gjelde en prøve. Ja, om jeg har gode jeg! Gode vine, vil de sige. Husk at de står foran en rett. Ja, Gud, givet var en rett god dyresteg, for det er min livrett. Husk at vi har midler til å tvinge dem. Bekjenn og heller åpenhjertet din brød og fortry dem ordentlig. Man har enda ikke spurt meg om noen brød. Hva har de besitt her i fjellene? Alle hånd opp. Har de ingen tyverier begått? Jo, mange. Hva har de stjålet? Dager fra vår Herre og kyss fra seterkrigeren. Du, din slyngel, kaster rettferdigheten sand i øynene. Det vil jo lite nytte, for den er jo blind. Vil du svare ordentlig? For slike spørgsmål har jeg slike svar. Hvem er dine kamerater? Spørg dem selv. La deg svare for seg. Så gjør jeg. Vil du se å holde deg unna min kjæreste, du? Jeg er jo hennes fange, og hun må passe på meg. Vil de nå svare ordentlig? Nå har jeg svaret nok. Nå vel, la oss redde av. Og skjer den andre er mindre forstokkere. Hva heter du? Nå skjelver jeg! Nå vil de svare, hva er ditt navn? Fornavn eller tilnavn? Fornavn. Wilhelm. Og tilnavn? Spørger de for alvor eller spøk? Mener du din knekt at jeg sitter her på domsrettet for å spøke? Vil de da vite mitt fulle navn? Ja, selvfølgelig. Men det vil kanskje nå de ut med deg. Tillatt meg først at melde et par ord om hensikten av min vandring hit i bygden. Ja, hva var med den? Hva formoden de for å stjele? Langt ifra. Først var det fri til lensmann Østmos datter. Hva? Hva? Min datter? Uforskammende knekt! En nydelig svegerskjøn! Min kjæreste, en tyv! Ja, det har jeg som en tenkt på. Jeg skal lære deg din impertinente nevnte! Jeg skal lære deg din svegerskjøn! Herre Solen skriver! Ja, så... Byd dem noe respekt for retten og la meg fullende min bekjennelse. Ja, ta du, men så kommer kul til meg. Ja, det er sant. Til min andre hensikt var at besøke dem. Besøke meg? For at bestjele meg for mordet. Nei, nei, besøke dem og tilbringe noen uger i deres hus. Hva? Det er en enda større slyngel enn denne. Men nu varer jeg deg av at du erinner hvor du står. Og alvorlig, jeg nå spørger deg. Hva er dette? Nu vel, så får det da her ut. Jeg heter Wilhelm Christian Albeck. Albeck? Hva? Min søstersønn. Hans søstersønn? Ja, deres søstersønn. Hva hører jeg? Du skulle bære. Ja, deres søstersønn, jeg er. Thank you.
får han kautionere. Så håper vi at vi oss at vi oss kautjon av to arrestanter, av to og streifende fanter. Ha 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 ha, det kan vi er. Ha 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 ha, det kan vi er. De sikkert kjenner hvert tusen hender, blant tusen hender den omskrifta. Mitt eget brev til Albeck jeg ser. Ser vi at han den rette er? Vi ser vi han den rette er. Han den rette er, han den rette er. De selv her onkel i mød meg litt, meg vinket kjærlighets stjerne. Thank you.
døra. Arrestere folk som ikke har det minste mistenkende ved seg. I midlertid har de rette tyvknekkene sluppet oss ut av hendene. Jon, jeg trodde jeg visste jeg ikke min ordre. Hvem faen kunne ane noe slikt? Ja, nå kommer turen til oss, min gode Mons. Mener han vi kan la den sånn tort gå upåanket hen? Nei, min venn. Både han og den som gav ham ordren skal stå oss til ansvar. Vi vil ha det revansj. Vi vil ha det satisfaksjon. Og preisning på vår ære. Vi klager til amtmannen. Til regjeringen. Til Stortinget. Jeg ser vi har feilet. Og jeg håper herr Sjåren skriver på de ærede herrer Arstad. De ærede, høyst ærede herre gjester, gunstigst pardonnerer. Ja, man kommer ofte ut for spesielt vanskelige tilfeller. Må jeg få byte et glass Madeira? Saken er for viktig for vår ære til at vi innlade oss på forlik. Som sagt, vi klager. De vil bli satt under forhør. Jeg er en ulykkelig menneske. Stilt overfor en kommisjon! Gud fri meg, arme mann. For riksretten. Bitter håret død for riksretten. Ja, ja, mine venner. Her er gjort en så tisse. Det kan ikke nektes for det. Det vil bli en vond affære hvis det klages. Så meget er visst at det da slett ikke kan bli å tenke på at Måns får embedet. Intet i verden vil avholde meg til å søke satisfaksjon. Nei, intet i verden. Vi vil og vi må ha det her. Jeg skulle ikke være så uvillig til å gi beskjed på min rett og se den hele fatale sak ned i sitt. Det er dog ubehagelig for svogerskapets skyld. Jeg ønsker ikke min Marie slektinger noen uleilighet. Ja, det er sant. Vi snakket jo nylig om deres kjærlighet til Marie. Hun er jo forlovet. Ja, med meg. Nei, med meg. Det har hun været nå i mer enn et år. Jeg lærte å kjenne Marie i bygden. Og å kjenne henne. Det er å elske henne. Hva sier vi da, Marie? Hvem elsker du? Du har jo nok den fornemste stemme her. Aha. Jeg elsker Wilhelm. Ingen uten Wilhelm. Hva sier vi da til en smak? Jeg får bare skrive. Nei, far. Ja. Måns! Har mitt løfte på, jeg... Herre sorenskriveren, jeg håper de mottager og påtegner min klage. Hva sier han, monsieur Mons? Skulle ikke giftelysten forgå ham når han kommer til å sitte på en festning? Åh, Gud, jeg på en festning? Ja, Lensmann, det er en slem affære. Embedet får jo Mons under ingen omstendigheter når det er klaget. Og de ser jo selv hva de er utsatt for. Vi giver ingen underslipp på vår rett. Det eneste som skulle bevege oss dertil var når de kom i svogerskap med vår venn Albert. For hans skyld kunne vi måske la oss bevege til å se saken fra en noget mildere side. Måts, miste embedet. Kanskje jeg med? Hva skal jeg gjøre? Min fader, gi dere samtykke. Du vil få en god svigersønn i Wilhelm. Ja, jeg ber dere også der om en lensmann. Og så blir det jo vi og to i svogerskap, og jeg kan få saken ned i huset. Riksrett! Miste embedet? Straff!
Jeg har alltid vært glad i deg, mann, så ofte grått over din skyld. Åh! Jeg håper herr sorenskriveren og øvrige ærede gjester taget til takke her hos meg i dag. Så vil vi i et godt glass vin drikke de forlovedes skål. Og i aften så skal ungdommen få seg et spring opp. Og hertil inviterer jeg alle Karl og Pike her til stede. Min Marie, hvor jeg lykkelig. Mener du at jeg kan gå etter nå, du? Gå? Nei, du har utstått så meget angst i dag at intet blir billigere enn at du får noen erstatning. Du blir nu her i aften, og så danser jeg den første polskdansen med deg. Nei, så pokker du!